Det umulig ikke å se på Gymnasiet Herre Pedersen som en av de store, store norske romanene, synes jeg. Både Solstads posisjon og ikke minst denne bokens posisjon i norsk, som norsk litteratur, såpass sterk at jeg visste at det kommer til å bli vanskelig. Det liksom handler om en veldig nær fortid som mange har referanser til, som mange mener noe spesifikt om. Nei, det som fristet meg var vel forestillingen om at det var ekstremt lenge siden en norsk film hadde behandlet intellektuelle. Det er stort sett svært emosjonelle konflikter som er i sentrum i norsk film. Det andre var å se for seg en film med mye dialog. Altså jeg synes vi snakker alt for lite i norsk film. Altså det er en ønske om mumling og taushet og som om og en dialogfrykt. Og vissheten eller troen på at de kantete, skjeve og merkelige Solstad-dialogene lot seg gjennomføre på en film. Det var nok en fristelse. Altså på mange måter så har vi måttet frigjøre oss fra Solstad fordi det er en ikke åpenbart spesielt filmatisk bok. Men kan du si tonen i fortellingen og blikket tror jeg nok at jeg forsøkte å være tro til. Nei, men hør her da. Jeg skjønner meg ikke på folk som på død og liv må ha ting som er ekte. Plast, det både nyttig, praktisk og billig, og derfor er det også vakkert. Jeg har plastblomster stående på vase på salenbordet mitt hjemme selv. Jeg skjønner meg ikke på folk som på død og liv må ha ting som er ekte. Det det du ser på det du gjør, Knut, er du her? Ja, ja, ja. Og da, når Tolsten her... Jeg opplever at jeg er ganske følsom overfor det arbeidet her å være skuespiller. Det er... Jeg tror det er ganske krevende mot skuespiller, men jeg tror jeg også... Eller kan si det sånn, jeg velger jo skuespiller jeg har en respekt for. Som jeg har lyst til å jobbe med, og som jeg tror på har både talent og en evne til å skape skikkelser som er interessante. Jeg husker jeg hørte om filmen en god stund før den skulle i opptak, for jeg leste i avisen at Hans Petter Moland skulle lage film. Og det var en mann jeg synes det virket fristende å jobbe med. Og at han skulle lage en film om... Dag Solstads gymnasiet i Pedersen, så tenkte jeg, man tror om det er en rolle der jeg hadde hatt veldig lyst på. Og så ringte Ellen Mikkelsen, som kastet filmen, og sa at jeg måtte prøve å lage en showreel, sånn at alle skulle prøve å få lage sånn materiale, så Hans Petter kunne se på oss, og så da leste jeg boka. Og da føltes det som jeg tok fyr. Jeg hadde ikke lest boken, og det var vel mer enn de spurte om meg. Moland spurte om jeg ville komme ned og hilse på, og prøve filmen litt, så jeg husker jeg egentlig ringte litt rundt til kamerater og venner, så sa jeg, spurte jeg bare som jeg alltid gjør, så jeg liksom, ja, det Moland og gymnasielærer Pedersen og sånn, og så sa de, nei, Moland bare det, da bare sier du ja, liksom. Og så må du bryte bare hans energi. Knut, ja. Werner har i stillhet gått hen og blitt sosialdemokrat. Skal jeg ta brevet? Nei. Jeg tror ikke du trenger å... Det er litt, dette er bare å være. Hvis jeg tror at min visjon er helt og holdent det eneste som denne filmen har plass til å romme, så får jeg et speilbilde av min egen visjon.
For de aller fleste så er det en ganske fattig bilde. Så i stedet for så velger jeg å ha med meg flinkest mulige mennesker som kan noen ting som ikke jeg kan. Forskjellen var liksom litt denne, jeg har valgt deg som skuespiller, så nå er det opp til deg å gjøre de tingene du skal gjøre, liksom. Og det var, med, var veldig sånn tillitsting, så det ble lagt, oi, er det jeg som skal ta liksom, valg og sånne ting også? Og det var nesten litt sånn, ja, altså, nå er vi her, og nå, er det, liksom, nå skal vi alle skyte inn med våre ting, liksom. Og, skift som er... Det er liksom en lyd, men altså jeg må bare spørre, har jeg, hvordan kommer liksom den tanken min om den fisken, skjønner du? Har jeg sett den før, at jeg har tenkt ut at det er fienden, skjønner du? Du kan godt skanne rommet for, og der er den! Ja, ikke sant? At jeg tar en sånn skann, sånn, ok, nå er de inne på kjøkkenet der, er det noen flere der? Der er han slemmeste! Ja. Ja. Vi må hjem. Kristoffer og jeg, vi kjente jo ikke hverandre egentlig i det hele tatt. Og vi hadde ikke prøvefilmet sammen. Så når Hans Petter ringte til meg og sa at jeg hadde fått rollen, og sa at Kristoffer skulle spille gymnasieren, så spurte jeg liksom, jeg tør dere det der? For vi pleier å si sånn, jeg må se det sammen, og det er veldig viktig at hovedrollene passer sammen. Og, er du sikker på at det går? Det var han helt sikker på. Det beste egentlig er å bare bli venner veldig fort, eller i hvert fall prøve å finne en vei. Ikke prøve å, liksom, å holde en avstand, men bare heller si hei, ok, greit, vi kan snakke om alt, og da-da-da-da-da-da. Og være liksom... for da går prosessen så mye fortere. Det er liksom, og da kan du slappe av, og da er du ikke så redd for å si dumme ting, og du kan le av det, og du kan tørre å komme med forslag og alt mulig. Han kan komme med en del sånn tips, og det er fast for å benytte meg av. Sånn, jeg skulle ha en pistolgreie og sånn. Så kunne Kristoffer si sånn, ja, da må du gjøre sånn, det ser kult ut, og ta en sånn, for jeg har sett veldig lite, så jeg vet ikke helt sånn, ja vel, pang, pang, mens han kan hjelpe deg da. Så når vi kom på setet, så var det egentlig da, da visste vi jo omtrent cirka hvor vi skulle og hvor vi skulle gå, og så, da satt vi bare, hun satt og strikte, jeg sto og holdt på med mine spørsmålsgreier, så. Hvem skulle egentlig ha regissert filmen Silence of the Lambs, og spille i den? Hva er spørsmålet? Det er hvem som skulle egentlig regissere Silence of the Lambs. Det er fortsatt på den, ja. Ja. Å, klasse. Hva heter Sergio Leones westernfilm er Henry Fonda og Charles Bronson er to sentrale. Once upon a time in the West. Og så plutselig kommer det sted, og så bare... Så det er sart først, liksom. Så blir det sånn... I den nærheten med karakterer, så... En ting er at man får se deres svakheter og latterligheter, men samtidig så får man også en kjærlighet til dem. Og det er alltid det som er morsomt når du får en rolle, at når du sitter der og leser hva det gjør, hæ? Hvordan kan du gjøre det? Hva mener du? Hvordan kan du si dette her? Og så finne ut beveggrunnene av det som har utløst at dette mennesket er i stand til å gjøre og si sånne ting. Det er det som er morsomt. Nei, men jeg synes jo det er når folk gjør utrolig dumme ting og selvmotsigende. Det er jo sånn som vi er som mennesker, og det er utrolig morsomt å kaste folk ut i hva er det verste du kan gjøre mot deg selv nå, og likevel gjøre det. Sånn er vi da. Du anbefaler egentlig at jeg skal drite meg ut i det du gjør.
Ja, det gikk jo greit det, Peders. Han tenker ikke over konsekvenser alltid, tror jeg. Jeg tror jeg er sulten, jeg vil ha mat, og da spiser jeg nå. Jeg har lyst på sex, da har jeg sex nå, og så tenker han ikke liksom, hva er det som skjer etterpå, hva får dette til å konsekvenser for livet mitt og sånt. Vi kommer ikke til å se hverandre like ofte nå som før, selv om du flyttet i Morana. Jeg husker spesielt den med toget, at jeg var veldig flau etterpå. Den husker jeg. Og så husker jeg når jeg litt noen scener der han kommer, der han kommer hjem til familien sin og prøver å late som ingenting. Og den, hvordan han bare snakker og babler og er denne flaue følelsen der. Og. Hvordan har dagen din vært? Fint. Ja. Og du har satt på vann, fint. Flotte fisk der. Så Gunnar, han er jo en raring. Hva leser du? 100 års ensomhet. Mm. Jeg tror Merian er så besatt at han er totalt selvbedragersk. Han er et veldig, et ytterst charmerende menneske. Så han går gjennom verden med hull på sokkene. Det holder det. Ja. Han er en tragikomisk person som er langt mer mystisk enn det man ved første øyekast legger merke til, tror jeg. Altså han er noe et mysterium, og derfor han er utgrunnelig på mange måter. Han ser en fin leilighet og drømmer at den er perfekt. Når han har fått det, så ja, ok, så sitter han der i den nye leiligheten, men han må ha noe mer hele tiden. Så jeg tror bare han er på noe, på en måte, når han er ung, så kommer han til å, så jakter han bare etter noe. Og han jakter etter denne fantastiske kvinnen som han mener er liksom der. Hun blir jo på en måte en slags sånn opphøyd ikon. Hun blir på en måte både partiet og et symbol på hele den hemningsløse besettelsen som, og fanatismen. Og hun er så drivende i historien. Det er veldig sjelden at du finner en kvinnerolle som er såpass sterk og styrende. Jeg skal få til dette her. Nei, på en eller annen naturlig måte komme inn i denne stillingen. Litt mer vin. Og i denne verden er ingenting umulig. Og enda litt mer salig. Det viktigste når jeg skulle gjøre Nina Skåtøy, det var å finne, å få et eget konkret bilde av det som var den vakre drømmen. Og den er jo en verden etter revolusjonen, og i Kina i Norge. Og helt konkret, hvordan ville det være? Hva ville en sånn verden være? Og det ville være en verden som er rettferdig for alle mennesker. Og hvor ingen sulter, og hvor ingen undertrykker andre. Det er jo nydelig. Jeg fikk veldig morsom regi av Hans Petter når jeg gikk av toget der. Fordi jeg spilte scenen liksom litt sånn, og tusen takk, står dere alle her og tar imot meg. Men så sa han til meg, Anne, tenk Bill Clinton. Så jeg, ok, greit, så jeg
tok en, jeg tenkte på Bill Clinton, jeg gikk gjennom mengden der, og da var han fornøyd. Jeg har jo sett en del propagandafilmer i research og så videre. Jeg mener, jeg hadde jævlig morsomt med det, og det hemningsløst. Altså, når Nina Skåter ankommer Larvik på toget, så det jo et herlig sammensurium av revolusjonsikoner. Det russisk og kinesisk og vietnamesisk bare kastet sammen i en særlig blanding. Jeg har vokst opp på tjukkeste vestkanten i Oslo. Mine foreldre har latt meg få utvikle meg fritt, og bare i liten grad har jeg vært utsatt for undertrykking hjemmefra. Men da jeg slutta meg til det kommunistiske partiet for å skape et sosialistisk Norge, da var grensa for deres toleranse overskredet. Vi diskuterte veldig mye, Nina, hvordan språket henne skulle være. Og det jeg moret meg veldig med å bruke, det var for på vestkanten så har man jo vokaler som ligger litt langt opp i nesen. Og da synes jeg det var veldig gøy å si at jeg stammer fra borgerskapet. At de ligger sånn en anelse litt oppi der. Og det tror jeg ikke er så, eller ja, det er ikke påfallende, for det er jo, jeg har jo venner hjemme som snakker helt, de snakker her oppe, og det går ikke. Men litt oppi der. Nøtteskall. Knut, det der har jo ingenting med saken å gjøre, for om noen år så kommer du selv til å være en helstøpt arbeider. Eller har du bare vært en medløper? Mener du ikke alvor? Du er så velartikulert. Nina Skåte har jo en annen logikk enn jeg har. Og det er jo alltid det som er morsomt når du får en rolle. Om noen år så vil du selv være en helstøpt arbeider. Ja, så må du etter hvert prøve å dikte den logikken som utløser sånne utsagende handlinger. Jeg har hatt et hemmelig forhold til en gift, mannlig kamerat. Jeg vil be om ordet for å ta selvkritikk. Mener du at vi skal bruke tid på å høre på det der, i stedet for de viktige landsomfattende diskusjonene for hele partiet? Jeg synes jo AKP ML var galskap. Altså, jeg synes som prosjekt så er det helt feilslått. Jeg synes at et politisk engasjement ikke er feilslått. Men det mangler jo enhver forankring etter hvert i menneskelig natur, i menneskelig respekt. Det er en fin ting å kjempe for en sak og sånt, men når du begynner å kjempe kun for å kjempe, og glemme egentlig hva du kjemper for, da begynner du å lyse noen røde lamper som du er nødt til å høre, og liksom å ta litt seriøst. Og så plutselig så blir det hele alvor, og så blir det stygt. Det er spennende på film å gjøre, fordi det er vanskelig å få med publikum på det start som en komedie og ende som en tragedie, kan du si. Men det er jo sånn ofte livet er for oss selv. Ta på den, tror jeg. Oppe andre enden av den. Ja, den er det. Den får vi nå. Ja, da. Da. Ferdig. I rollebesetningen av den filmen her, så var det en av de scenene som jeg virkelig trodde at kom til å bli et vendepunkt i filmen. Så jeg prøvde den flere ganger. Hvis du spør norske dyktige skuespillere i den aldersgruppen, så er det flere som har gjort den, og gjort den meget bra. Jeg var ikke den som var nærmest. Det var en helt annen skuespiller som fikk den til best på prøvefilmingen. Som fikk den til en gutt som gjorde den bedre enn Kristoffer, og en jente som gjorde den bedre enn meg. Så det var ikke vi som vi vant ikke den runden her, vi spilte ikke den scenen best. En ting er jo, kan du si, emosjonelle nivåer i den, men en annen ting er arrangementet. Altså, hvor skal de være i forhold til hverandre for at ikke han skal oppdage hvor opprømt hun er? Hva skal hun holde på med som gjør at ikke han blir mistenksom?
den dagen vi skulle ta den scenen, så kom han, og da hadde han tenkt hele natten. Og så hadde han funnet ut at jeg skulle stå med en oppvaskklut som dryppet. Så at han kunne komme bort og ta den fra meg. Og det er en helt fantastisk ting, fordi slipper på en måte jeg å fortelle det, hvilket kan, eller hvis jeg skulle bryte fullstendig sammen der eller et eller annet, det er noe jeg selvfølgelig kunne ha gjort, men som ikke er så interessant og fint. Han liksom på en måte forteller det via den oppvaskkluten. Alle scener er liksom... er når du først... Når, plutselig så får du en stemning der, og så skjer ting. Vil du ha en øl? Ja, hvis du har en øl, så tar jeg. Hvis du klarer å glemme alt rundt deg, kamera, alle folkene rundt deg, og du bare hører Nina snakke, og at du... og Pedersen svarer liksom, og du, altså du er inne i denne tingen der, da er det er en herlig følelse etterpå, liksom. Anna har fått fantastisk mye god kritikk for den rollen, og helt berettiget, hun er en fantastisk skuespiller, og hun leverer en utrolig prestasjon. Men ikke minst så er det motspill, som gir henne mulighet også. Kristoffer er utrolig generøs, han spiller jo en dyst gjennom hele filmen, uten at han gjør henne dum, men med fare for å gjøre seg selv dum. I den scenen her så balanserer han jo veldig på den der litt naive ønske om å vise sin hengivenhet ved å skrive en artikkel om henne, samtidig som innsikten hans kanskje ikke er optimal. Føler du at du har blitt godtatt på Brynje? Nei. Jeg tror ikke jeg kan si at jeg akkurat har godtatt. Hvorfor ikke det? Nei, det kan jeg vel takke meg selv for. Tror du at det vil endre seg? Ja, selvfølgelig tror jeg det, for ellers så ville jeg jo slutte. Hun er faen meg jævlig modig. Hun tør å se på seg selv og si, jeg er 30 år gammel, jeg har ikke fått igjen dritt. Til tross for at jeg har gitt alt i livet mitt, og det er jævlig smertefullt. Og hun er vel, på samme måte som hun er ganske skånselsløs og hard mot folk rundt seg, så hun akkurat like hard mot seg selv. Et så passionert forhold til det utopiske er nok dømt til å få en tragisk slutt. Og i et religiøst perspektiv, hvor man på en måte avklær filmen de ironiske lagene underveis, så vil nok døden være en naturlig endestasjon. Det holder liksom ikke helt med et slags skadeskutt filleren. De er kjærester i 10-15 minutter i filmen, og så er Pedersen som er grå katt rundt hushjørnene hos Nina Skåte i resterende timen. Men da går det ikke an at Pedersen forstår at hun skal begå selvmord og allikevel unnlater å gjøre noe. Han forstår det ettertid, og han forstår det som en smertefull erkjennelse av at hans egen stolthet som gjorde at han gikk. Mennesker er kjøre ting, og vi gjør masse rare ting, og vi gjør dumme ting, og vi gjør fine ting. Og det er litt sånn... Det er litt betryggende å vite det, og så er det litt sånn trist også. For hva tid skal vi lære av ting? Vi gjør de samme tingene om igjen og om igjen, og jeg skulle nesten ønske at, at menneskeheten klatrer på denne stigen og blir noe bedre. Det ser ikke helt sånn ut. Jeg ble positivt overrasket av hvor godt dialogscenen fungerte. Og når man ser det, så tenker man selvfølgelig, shit, man skulle ha skrevet enda mer dialog.
Nei, jeg, altså, min sterke side er nok ikke tekst. Altså, som Ane, for eksempel, hun er helt utrolig på tekst. Så jeg skulle gjerne sett at de snakket nesten kontinuerlig og uten stans, og i tillegg at det var voiceover. Hadde vært min ideal utgave av filmen, tror jeg. Ja. Det er liksom min verste ting, det å få liksom, i morgen så skal vi ta den scenen, og så vet jeg at det er liksom en halv side med tekst. Da blir jeg nervøs, liksom.